et Rosenborg-lag altså, med full styrke. Paul-André Helland fikk seg en hodesmell under oppvarmingen, men han har fått lappa sammen det øyenbrynet. Og kjørte en sein oppvarming. Litt for fikst fra Konradsen, som gir en ny overgangsmulighet for Aursnes og Molde. Bra gjort, holder den i spill. Bra innlegg også. Brustad som jager. Det er lett å brenne kruttet. Det er igjen en halvtime. Du er sliten når du har klart å stagge Rosenborg en time. Ja, fint her av Hedenstad. Så kommer fram og så over til Jeftovic, som slutter ikke å skåre serberen. Det er effektiv i Rosenborg i et nøtteskall. Og selv om Jeftovic har plundret list med både første touch og finter, så er han kald i avslutningen når han triller inn. 1-0 til Rosenborg etter bare 7 minutter spill. Skåret i mesterfinalen i Bergen. Jeftovic skåret her i første hjemmekamp mot Odd. Og så bruker han bare drøye 6 minutter med Molde på besøk. Det er Helland da, som kommer med innlegget. Så spretter han jo nærmest bort til Jeftovic. Men der er det jo så viktig at han er kald. Både i å se hvor er plassen. Og kald i avslutning. Han triller jo bare ballen i det hjørnet hvor innlegget kommer fra. Og der er Linde helt satt ut. Ja, viser seg Bengt som en klok og, som du sier, kald og rolig avslutter der Jeftovic. Faller ikke for fristelsen til å hamre til. Bare sentrer ballen ned i hjørnet også. Brutalt for Molde. Men nødvendigvis da må satse enda tøffere framover. Så kommer Jeftovic igjen! Så ut som han hadde litt innbyttepuls og litt nerver de første gangene han mottok ballen på Lerkendal i Jeftovic. Men nå har han altså skåret 2 på 2 minutter. Og dette også gjør han flott. Først ved at han ber om ballen, frigjør seg og skaffer seg nok plass. Ta med ballen og avskjærer Molde-forsvaret før han skyter Linde. Og så er vel spørsmålet om det er Midtsjø eller en Molde-spiller, ja, som er sist på den. Får seg en trøkk der Midtsjø når han offerer alt der, men det er jo Jeftovic som skaper alt sammen. Og det er vel, ja, det er en støvel der oppe også, men jeg tror det er panna til Fredrik Midtsjø som skal krediteres. Den skåringen er fortsatt nede i knestående, inne i feltet der Midtsjø. Jeg tror kanskje det er den støvelen. Det var Toivio som selvfølgelig gjorde et desperat forsøk. Solskjær nå. Det er Hestad denne gangen. Det er bedre slått mot Gabrielsen, som får heta den inn foran mål! Ja, vanskelig for André Hansen, og så er Molde tilbake i matchen. Og bak der 1-98-høye Stian Rode Gregersen. Matchvinneren fra kampen mot Lillestrøm i forrige serierunde. Stopperen Stian Gregersen, han stanger inn nok en scoring og tenner jo umiddelbart et håp igjen for Molde. Ja, godt shot her. Herlig hende av Gabrielsen. Der er det Gabrielsen som stanger inn, og så rekker jo bare André Hansen å få noen fingre på den. Nå fister han jo da bort i en ny duell som Gregersen faktisk vinner. Og har litt flyt selvfølgelig via stolpen, via et Rosenborg eller hans bein. Og så inn og redusering til 1-2. Ja, herlig for samtlige spillere at det er vrint å få til en kjapp kontering. Ja, herlig av Midtsjø. Og videre ut til Helland der! Å, det er en god redning av Linde. Ja, kjempemulighet for Rosenborg. Og det er Midtsjø som stjeler ball og skaper den. Skal vi følge med videre her. Jensen videre til nettopp Midtsjø. Halvvolley. Midtsjø venter, får den tilbake igjen til Midtsjø. Kommer seg inn i feltet. Går han over en Midtsjø. Ja, interessant situasjon. Det er en fot oppe. Han gjør alt han kan for å holde seg på beina av Midtsjø. Ja, det skal han ha. Her er situasjonen. Får den forbi. Spørsmålet er om han treffer den, da. Det er vel kanskje ikke det. Det er vel mulighet.
Vetsjø som kommer i ubalanse her. Ser ut som han på foten hans, eller? Det vanskelig å si. Ratt på 16 meter streken. Sjekker bak der. Så tar Magnus Carlsson, andre islandske spissen på benken. Jeg tror hvis vi støtter oss etter pause, så tror jeg vi kan være ganske sikre på at vi får se Sigurd Larsson. Her to tidligere Lerkendal-favoritter, Alex Sødlund og Jonas Svensson. Fotballferie i Norge. Rosenborg og Hedenstad her, og dette Helland! Rett på Linde, og på retten er naturligvis Midtsjø, uten at han får til noen store rom for Jeftovic motsatt. Det ser Helland. Nydelig passning ut til Norge Serber. Dette situasjoner han elsker, skjærer innover, og heldig å få valg tilbake Jeftovic. Så er ikke valgkuttingen like bra denne gangen. Prøvde å Svensen her. Kan Molde få den siste muligheten før pause? Svensen! Ja! Det riktig å prøve selv her av Sander Svensen. Får Erik Hestad for Molde ut til Sander Svensen. Ja, elegant av Hestad. Det et godt innlegg også! Stolpe! Aursnes inn mot Brustad. Aursnes igjen. Brustad, og på innsida av stolpen, men ikke Aursnes. Ser at boksen full av blå trøyer. Starter Helland. Det fint av Mark Jensen. Herlig bua-løp av Helland. Her Ruben Gabrielsen på seg. Her er hurtigere. Får fot på den, så skjønner et eller fra Toivio mot Sigurd Larsson. Her Rindarøy. Og liten kommunikasjonssvikt der, som gir Bjørn Bergmann Sigurd Larsson en veldig bra mulighet. Og innlegget nesten komme her. Ikke et innlegg. For å gi bort ballen til Williamson. Drømmeåpning på matchen for Rosenborg. Milan Jeftovic etter 7 minutter. Midtsjø etter 9 minutter.